så vi får øve litt. Ikke sant? Hjertelig velkommen til et veldig spennende og annerledes boklansering. Jeg heter Julie Monserom, og jeg er så heldig å være instituttleder for Institutt for Kommunikasjon og Kultur med Moten, men alle vet at det egentlig er Moten som bestemmer. Og så i dag, i den nye type boklansering, så skal vi ta opp en veldig viktig sak som Moten har skrevet hans siste bok. Er forskningssystemet i krise, og hva kan vi gjøre med det, og spesielt i Norge, hva kan vi lære av internasjonale utfordringer med Publish og Perish. Det som er så spennende for meg å stå her er at, da jeg først traff Moten, snart 20 år siden, så ønsket jeg å hente ham til ham til Instituttet vårt for 10 år siden. Hvorfor det? Jo, fordi han var topp i publikasjoner. Yes. Og Moten har over 230 publikasjoner. Han har sitert 1546 ganger. Han har vært president av European Academy of Management. Han har vært i styret i 10 år der, og nå sitter han i toppstyret for Academy of Management. Morten har vært på BI i 20 år, og dette er hans siste semester med oss som professor, før han går over til å dedikere hele tiden til forskning, ikke sant, Morten, som emeritus. Sabbat i 20 år, tenker vi. I dag vil være et veldig spennende seminar. For den første så skal Moten oppsummere de mest kritiske elementer av hans bok om resolving the crisis. Hvordan vi kan bygge et bedre fellesskap, hvordan vi kan være mer inkluderende, og i hvilken grad kan telekomsystemet være mye mer innovativt. Så den løsningsfokus er veldig viktig. Vi har ganske mye takhøyde her i rommet. Vi valgte det rommet fordi det er en metafor. På BI så har vi rom for diskusjon, rom for kritisk tenkning. Og det er derfor vi har mye høyde under taket i dag. Etter Moten har oppsummert hovedrefleksjonene i boken, så skal vi ha en paneldebatt, og Nils fra NIFU skal lede paneldebatt. Og vi har suveren 5 paneldeltagere. Tusen takk at dere er med oss. Og så skal vi ha spørsmål etterpå. Praktisk informasjon, det er slik med koronatiden at vi skal ha en meters avstand. Takk. Så hvis du blir veldig ivrig og vil gjerne hoppe over setet for å ta tak i Moten, hold avstand. Det blir litt viktig. Og så er det slik at i henhold til GDPR, så når vi har opptak, så er det kun vi som står her som er på opptak, sånn at deres anonymitet er beholdt. Men hvis du plutselig har litt lyst å være på kamera, bare hoppe over og komme og snakke med Moten. Vi er veldig stolt mot den av den siste bok, og heldigvis at vi ikke har en lansering, ellers det ville vært 230 lansering. Men her er unik arbeid som kommer fra 30 år i akademiet. Veldig viktig at vi bygger et mer innovativt samfunn med råd fra deg og panelen. Jeg vil gjerne rekke ut blomster. Blomster er der. Og jeg skal ikke ta på dem, fordi kanskje med covid. Så du kan ta på dem etterpå. Men på vegne av oss alle vil jeg gjerne si gratulere med boken, og velkommen til alle for boklanseringen og paneldebatt. Gratulere til Moten. Chili. Takk Astrid, takk Linn for, og takk BI Helle for å organisere dette her. Boka, det er ikke tilfeldig at det er forsiden av boka. Vi er Pantheon i Roma.
Og for meg har den betydd veldig mye. På en måte har det vært sentrum i verden. Hvis jeg går tilbake til oldtiden, eller til romertiden, så var dette det geografiske sentrum, og Roma var det geografiske sentrum, og her var det keiser Hadrian bygde dette unike bygningen, som er fortsatt noe av det flotteste, og som knapt nok har blitt bygget på nytt igjen i nærheten av det som er der. Dette er, jeg hadde, var en deltidsprofessor i mange år i Roma. Og i 8 år, en gang i måneden, så hadde jeg mitt kontor rett foran Pantheon. Og en ting akkurat, alle de spesielle og store minnene fra romertiden. Jeg har sett flere av dere har vært og besøkt meg på kontoret mitt foran Pantheon. Men det var midt mellom senatet og parlamentet i Roma, hvor alle politikerne gikk forbi. Der kom turister fra hele verden. Der kom tiggere og homeless people. Jeg hadde min favoritt tigger som jeg pleier å gi penger til. Det var spesielt å se hvordan dette også berørte henne i den situasjonen. For meg var det noe spesielt. Og i den perioden også utviklet et av mine og seg, ting som begynte å bli viktig, var dette begrepet «Livet er for kort til å drikke dårlig vin». Dette kommer fra Goethe. Men for meg ble dette viktig for å tenke på at livet er for kort til ikke å bruke det på noe som er viktig. Det gikk da også videre på at livet er også for kort til å tilbringe tid med mennesker som ikke gir deg energi, men bare tar den. Gjennom denne perioden og ting som kom senere, begynte jeg å ta til meg hva som lå i begrepet introspeksjon og en forskningstilnærming knyttet til introspeksjon. Hvor mine observasjoner og mine data, de kjøres inn mot de erfaringene jeg har tidligere. Det som har skjedd meg tidligere, hvordan dette hjelper meg å fortolke det som er nå og også på fremtiden. Dette ble viktig. Restauranten, jeg hadde kontoret mitt på, helt Ritorno al Passato. Gå tilbake til fortiden. Og dette passer veldig godt til akkurat denne introspeksjonen og tanken bak det. Og dette har fått meg nå, når jeg har fått anledning til å skrive ned disse tingene, er det også for å kunne komme tilbake og tenke igjennom hva er det jeg har opplevd og sett på som viktig gjennom disse 30 årene, eller jeg vet ikke om det er 30 eller 40 år, men i alle fall 30 år siden jeg holdt på min doktoravhandling i akademia. Og dette vil på mange måter være en, om det er en avskjedsgave, i alle fall en avskjedsrefleksjon også, i tidligere ønsker å bringe videre inn i, til videre både til BI og det norske forskningssamfunnet. For meg er det litt uvant å holde noen foredrag på norsk. Stort sett alle undervisningene her på BI er på engelsk. Og jeg har vært såpass mye i ulike land de senere årene, og alt jeg skriver de senere fall i løpet av mange år nå, har utnokket meg på norsk. Så jeg må nok ta meg inn litt grann og prøve å få gjøre dette inn på norsk igjen. Når jeg snakker om introspeksjon, så blir det ganske personlig. Jeg gir mye av meg selv i boka, og jeg skriver stort sett i jeg-form med opplevelser og med de fortolkninger som er der. Jeg bruker anledningen til å tenke gjennom ulike perioder og ulike opplevelser. Blant annet har jeg anledning til å reflektere litt det jeg lærte fra min periode i Academy of Management, hvor jeg fortsatt er aktiv.
Det var fint mye av det du sa, Julie, men ikke helt nøyaktig alt sammen. Men det er bare trivelig. Hvor allerede i begynnelsen av 90-årene fikk jeg bli trukket inn og prøve å gjøre den organisasjonen internasjonal, og fikk vært gjennom diskusjoner med veldig stort sett presidentene der. Jeg husker da allerede i 1993 at jeg hørte på avskjedstalen til Don Hambrick, som da var president, og hvordan han da talte om «What if academia really matters?». Og dette ble da på mange måter en innledning til at alle senere presidenter har holdt en sånn avskjedsrefleksjon. Og dette har jeg tatt med meg, og mye av boka er bygget på disse 25 år med avskjedsrefleksjoner fra tidligere presidenter i Academy of Management. Jeg har min bakgrunn fra managementforskning. Har min bakgrunn fra tilsvarende som her på BI. Men mye av disse spørsmålene går jo mye videre. Dette går ikke bare til samfunnsvitenskap som sådan, men det går hele til hele forskningssamfunnet. Selv har jeg nok tatt mine eksempler og erfaringer derfra. Men jeg hadde gleden av nå for et år siden å være på å holde foredrag på South East Asia. Jeg sa et møte for universitetsledere i hele Sør-Øst-Asia, hvor jeg fikk også presentere tankene fra boken her, og det var veldig gøy å høre akkurat de samme tingene. Og dette gikk da uavhengig av disiplin, enten det var medisin, eller om det var IT, eller whatever det var for noe. Det kom igjen, og dette var fra knyttet til hele verden. Jeg ble invitert senere til å få lov å presentere tilsvarende ting i Saudi-Arabia. Eller ikke Saudi-Arabia, men Emiratene. Og også flere steder som har kommet inn. Så selv om jeg har mine eksempler i boka fra management, så er dette ting som kommer igjen veldig mange steder. Jeg ble oppfordret fra både fra BI og fra Forskningsrådet for noen år siden å lage en ERC Advanced Grant-søknad. Og i forberedelsene til den, så leste jeg gjennom ERC-kriteriene for hva er Excellence in Research. Og det som kom fram der var ting som jeg da valgte å prøve å tenke gjennom både i denne boka og i den forskningssøknaden jeg hadde. At kravene var at det skulle være, eller Excellence in Research var beskrevet at det var groundbreaking, creative and independent achievements beyond the state of the art, innovation potential, sound leadership and training and advancing young scientists, and work that has second and third order impact. Jeg har ofte tenkt tilbake på akkurat den siste biten der, helt selvfølgelig alle de tingene som kom inn. Men i min studietid så kom jeg inn på en organisasjon som var veldig aktiv på å tenke da annen og tredje og gjerne fjerde ordens impact i forhold til de tingene som ble gjort. Og at det er bedre å arbeide i dybden med enkeltpersoner enn nødvendigvis å bare stå og tale eller holde på i store grupper. Så den tok jeg med meg derfra. Men ok, jeg går videre. Boka har 10 kapitler og 2 hoveddeler. Den første er en beskrivelse av state of the art, mer eller mindre slik den kommer fram i ulike sammenhenger. Ikke minst har kapittel 3, hvor jeg presenterer og analyserer de 25 av en presidenters ansiktstaler, men også trekker fram mine erfaringer fra Euron. Den andre delen, som er i rødt her, det er det som kanskje er det som er nærmest for meg. Og det er en delende filosofi. Så for det første, den første biten, trekker jeg opp da et ekosystem for å prøve å kjøre det sammen, og se hvordan vi har et ekosystem som er i en likevekt på mange måter. Og hvis vi prøver å gjøre noe med en del eller et problem, så tilpasser den seg veldig fort og går tilbake til det gamle, fordi det er så mange ting som prøver å holde dette ekosystemet.
Mitt anliggende her er at dette ekosystemet er i en likevekt som da kan være ganske skadelig. I hvert fall det som kommer fram i så mange sammenhenger. Og da gjelder det å finne ut hvordan det er mulig å kunne gå videre. Og det er veldig mange ulike forslag til hvordan dette kan gjøres, og dette oppsummerer jeg da i kapittel 5 til dette ekosystemet. Mens jeg da fortsetter i kapittel 6, 7 og 8, og også da 9 og 10 for å peke på de som spesielt ligger nær på hjertet, dette med en delende filosofi. Da skal jeg veldig raskt peke på de ulike tingene som kommer inn. Her er det, selv her på BI, så har jeg møtt noen personer. Jeg møtte Mats Alvesson, som Susanne arrangerte med her. Og Andrew Pettigrew har vært der på alle tilsvarende foredrag som jeg har her nå, som peker på de problemene med nåværende systemet. Og når vi da prøver å se videre, spesielle spørsmål, hva skjer med akademia og konsekvenser av denne popkulturen, så har jeg bilder fra talen til Deborah Shapiro, som var president i AOM, og spør om hvorfor er det kun disse tidsskriftene som betyr noe, og ikke de andre, hva er grensen for det? Og hvis disse betyr så mye som da de trekkes fram nå, hva er konsekvensen for resten av vår akademiske eller vitenskapelige samfunn, hva det har å si for noe? Trekkes vi vekk fra andre typer publiseringer? Trekkes vi vekk fra undervisning? Trekkes vi vekk fra å støtte andre? Trekker vi vekk fra å gjøre de store ting, eller å engasjere oss i de tingene som virkelig er viktige? Jeg har nevnt kapitlene 3 noen ganger. Jeg skal ikke gå mye mer inn i det, men jeg fikk anledning til å bli kjent med faktisk ja, veldig mange av disse som i den rollen jeg hadde, og det gjorde at jeg fulgte tett med i tankene. Dette ja, det bildet som jeg har fått opp der, det er på et nylig møte hvor mange av de tidligere presidentene kom sammen for å diskutere hva kan vi gjøre sammen for å skape en, eller for å komme vekk fra denne krisen som er i akademien. Og så var med Europeisk Academy Management, der jeg var president en 2-årsperiode. Og da var det for meg viktig å peke på det kontekstspesifikke. Og det å skape en community av engaged scholars, at vi prøver å skape et fellesskap. Og at vi peker på at vi har ikke én global verden i hvordan det er. Det er en global strategi som gjerne følges, men samtidig er det så veldig mye kontekstspesifikt i mange av disiplinene, og spesielt vår, med ganske ulike intellektuelle tradisjoner. Så her peker jeg på Academy Management som den store tankskipet bakgrunnen, så er Aura med en tankbål som kan hjelpe, eller en taubål for å styre det. Og så kommer jeg tilbake til fyrtårnet og kommer et litt øyeblikk. Her er økosystemet jeg peker på, hvor vi kommer inn på mange av de forskjellige ulike tingene som er der. I institusjonene så er det både med open signing, så vi kommer inn på Dora. Jeg har på døren min, hengt opp på kontoret mitt her, jeg hengt opp et skilt som at jeg har signert Dora Declaration. Og jeg er også støtter på research, responsible research, i mitt tilfelle, i business school tilfelle, in business and management, for å markere litt av viktigheten for det hele. Da går vi opp til en annen del. Her har vi Norefjell. Vi hadde 15 år workshops på Norefjell, hvor vi var med å etablere et fellesskap hvor vi delte med hverandre. Takke hverandre og utvikle de med hverandre. Jeg ser flere av de personene som sitter inne i salen her på bildet mitt. Og mye av kjernen her er programmatisk forskning, hvor vi kommer inn på et større temaområde og deler med hverandre og skaper noe, og ikke det enkelte bidrag, men at vi i fellesskap prøver å lage noe og støtte hverandre. Så forskningsstrømmer og programmatisk forskning. Det neste er at jeg hadde 5 år, en late career erfaring fra et universitet i Tyskland, som jeg ser på som et future på mange måter. Selvfølgelig kan alle diskuteres. Men det hadde en bakgrunn med en umboldtsk forskningstradisjon, som jeg har tatt med meg og hjalp meg til å sette ord
på mye av de tingene som var viktige. Og det var en helhetlig, interaktiv tradisjon hvor det er viktig å komme. Ja, jeg sier det sånn at det er viktig å starte med hjertet, og derfor går det til hodet og hender. Og at det er litt av bakgrunnen. De flaggene som står, den delen som vi ser i vifter i bakgrunnen her, har ordene som frihet, sannhet og sosialt ansvar, som legger til grunn. Så jeg så dette universitetet som en slags fyrtårn, men det er vanskelig å holde det oppe, så det var en veldig spennende opplevelse å være med på det. Kapittel 8, da går jeg inn på betydningen av å gjøre ting som er viktig. Og det ta tak i grand challenges og finne alternativer, måter for å komme fram til det som er viktig. Ikke bare at vi låser oss i visse mønstre, men at vi driver gjerne polymorfisk forskning, det vil si at vi kan være kritiske til det eksisterende og finne alternativer og prøve å søke ting som ikke allerede er helt tydelig. At vi tør å prøve oss fram. Her mitt arbeid med polymorfisk forskning var ikke minst i forbindelse med arbeidet om likestilling i samfunnet, og da særlig knyttet til kvinner i styret, hvor jeg fikk lov å være med. Så her er et av eksemplene fra Spania i dette tilfellet, hvor vi kjørte med norske ambassaden, spanske politikere og EU-politikere komme sammen for å diskutere grand challenges og hvordan vi kan prøve å gjøre noe for samfunnet. Og da er spørsmålet, hva er det som er de viktige måtene å gjøre dette på? Vel, la oss avslutte med å komme tilbake til kapitel 9 og 10 her i denne introduksjonen. Jeg går tilbake til Ritorno al passato. Gjør jeg det samme i dag som jeg gjorde for 30 år siden? Da har jeg vært doktorgradsstudent. Vel, jeg var ikke i en tradisjon hvor det var nødvendig å publisere den gangen, men jeg gjorde det likevel. Men har jeg det samme press på meg i dag til å publisere på samme måten som jeg gjorde for 30 år siden? Skal jeg gjøre akkurat det samme i dag som for 30 år siden? Er hvert år av disse 30 årene like? Eller skal jeg bygge på den erfaring som er? Skal jeg la ting utvikle seg? Hvordan kan jeg ta med meg de erfaringene og gi det videre? Det er selvfølgelig ikke. I prinsipp i dag så har jeg faktisk, selv om jeg er med på ulike publiseringer, og jeg har med veldig mange gode venner som gjerne vil ha med meg på publiseringer, så i prinsippet så vil jeg ikke publisere, for jeg ser de store farene med akkurat det. Og gå inn i noen av disse tidsskriftene og prøve å satse der. For meg er det mye viktigere enn nå i slutten av min karriere å bruke den tiden på ting som ingen andre kan gjøre, men bare jeg kan gjøre. Og det er vel litt av den utfordringen vi alle har. At det er ikke meningen at alle skal gjøre det samme. Vi skal gjøre de tingene som den enkelte av oss kan, og kan bidra med. Ritorno al passato, og hva bruker vi livet til? Så, da har jeg gått igjennom mange av disse tingene. Og jeg begynte med livet er for dårlig til å drikke dårlig vin. Og det er en sånn påminnelse hele tiden. Det er viktig at vi bruker tiden til de tingene som er viktige. Og viktige, ikke bare for oss selv, men for samfunnet også. Og da for meg så vil jeg spille disse tingene inn til den videre debatten. Takk skal dere ha for dere som har kommet for deg. Så for meg betyr det mye å kunne få lov å trekke fram noen av de erfaringene. Takk skal dere.
hadde det på siden. Så er det jo den, men det kan vi ikke gå på siden. Ja, men forskningsinvasjonspolitikk siden... Du er på min. Nå slipper jeg på. Her er det på nå. Utmerket. Siden 10-90-tallet. I forskningspolitikk så har vi også en podcast. Nylig av året, og der hadde jeg sjansen til å få snakke med Morten Kilde i år. Jeg hadde en lang prat om god gjøring. Og det var da jeg også skjønte at her er det, han legger opp til en veldig spennende diskusjon. Innenfor forsknings- og innovasjonspolitikken, på samme måte som på mange andre områder, så har vi en tendens til å ta virkeligheten for gitt. Kulturen er gitt, virkemiddelapparatet er gitt, strukturen er gitt, og det du kaller økosystemet. Er gitt. Men det Morten gjør er at han stiller spørsmål ved selve virkeligheten vi jobber utifra. Kulturen i vitenskapen, den også indirekte, hva vi mener med vitenskapen i kvalitet. Og han stiller spørsmål ved systemet rundt det samspillet vi har mellom forskere og forskningsinstitusjoner på ene siden, og resten av samfunnet på en annen. Herunder også, når du ikke har kommet på så mye akkurat nå, men som også har vært diskutert tidligere, nemlig forholdet til studenter. Så jeg har et håp om at vi skal klare her i dag da, å komme litt under den vanlige overflaten til forsknings- og innovasjonspolitikken, mer penger til forskning, mer penger til hva det nå måtte være, men at vi faktisk kan gå inn og diskutere forskningskultur også. Og det er slik at alle disse har forskerbakgrunn, kjenner forskningspraksis og forskningssystemet godt, så jeg tror det skal gå veldig bra. Hver av dere får først 3 minutter til å innlede. Da kan dere si alle de tingene dere synes at dere er nødt til å si. Men dere får altså masse tid etterpå, så ikke stress. Dere kan stille spørsmål under debatten. Dere kan tenke på noe, så jeg har lyst til å si noe mer om det. Det er fint jobb, så ikke vær redd for at dere må ikke gjennom alle kulepunktene nå i løpet av de første 3 minutter. Vi starter med Åse Marte, som er da statssekretær i Kunnskapsdepartementet. Hun har også vært statssekretær i Kommunal- og moderniseringsdepartementet. PhD i statsvitenskap fra Universitetet i Oslo. Hun har vært også innom Agder i den sammenheng. Og du har vært innom Oxford Research, så du kjenner både universitetssektoren og institutt-konsulentbransjen, om du vil. Og du har også bakgrunn fra, det setter jeg faktisk på, fra fagpresse, stat og styring, kommunal rapport. Du får første. Tusen takk for det, og tusen takk for invitasjonen. Det er jo helt fantastisk å være et sted der det er liksom menneske i salen. Nå har det gått et halvt år nesten uten å se folk, så det føles veldig bra. Og så er det jo veldig gøy å komme til et sted der man åpner med seg at det ikke skal handle bare om mer penger til forskning, for vi nærmer oss budsjetttida, og vi får mye henvendelse om mer penger. Det synes jeg er veldig pris på. Og så må jeg jo gratulere Morten Huse med bok, eller en publikasjon. Og det er et veldig spennende tema og spørsmålstillinger som du drar opp. Og så er det noen ting av det du sier som jeg kjenner meg godt igjen i, og så er det andre ting som jeg må si jeg ikke kjenner meg godt igjen i. Og som du var inne på, så har jeg jo en forskerbakgrunn. Selv, men fra en litt annen fagtradisjon, som selvfølgelig også var preget av at man skulle publisere for all del, og det er jo noen år siden jeg gikk ut av det systemet. Men jeg får i hvert fall en følelse at det er behov for en nyansering av det spørsmålet rundt publisher-perish-kulturen, fordi jeg tror vel det er vel, altså nå er vi jo på vei, og økonomifaget står nok kanskje i en særlig tradisjon. I forrige uke så var Jack Wright på UiO og snakket om nettopp forskjellene litt mellom fag når det kom til publisering, og påpekte det at hierarkiet er mye sterkere i økonomifaget enn i andre fag. For det er jo en tradisjon der man nå kanskje ser som at man alle møtes nå i topp 5-journalene, the top 5 journals, og det er det å publisere der har en stor betydning for om du får jobb eller ikke. Det er klart, det skaper jo antageligvis en sånn, eller kan være et hinder for kreativitet, hvis det er vanskelig å utfordre de autoriteter som er innenfor fagfeltet.
Men det jo ikke sånn på samme måte i alle felt. Og humaniora kanskje de som lengst unna. Selv om tradisjonene nok endrer seg over hele linjen. Men så selv om jeg kanskje vil si at hvis vi skal nyansere det spørsmålet om krise, så er det definitivt noen veldig viktige poeng som du trekker opp. Og som du sier, så er det jo noe med at vi trenger å diskutere det, eller dere trenger å diskutere det internt i akademia, for det handler ikke bare om våre økonomiske insentiver eller insentivsystemet, det handler også om kultur og verdi innad i akademia. Og da jeg ble ny, da var fersk stipendiat, så var jeg kanskje noe av det jeg var mest overrasket over, var liksom diskusjonen på lunsjrommet, der den ene etter den andre snakket om hvor mye de hadde tjent inn for universitetet gjennom publikasjonene. Og så sa de å sammenligne om de hadde tjent 200 000 eller 300 000, og så sa de lektorene som ikke publiserte så nede i bordet, men det var jo egentlig de som virkelig dro i penger til universitetet gjennom da denne åpne rammen og så videre. For undervisning. Men for oss som nå er på, eller for meg som nå er på andre siden, skal bidra til å se på styringssystemet for akademia, så er jo vi også opptatt av at vi skal bidra og lage et system som nettopp legger til rette for kvalitet og relevans i utdanninga og i forskninga, men også mangfold. Og vi vil jo absolutt at forskning skal være viktig, at det skal bidra til å løse de store samfunnsutfordringene våre. Så vi ønsker jo svaret på dette so what-spørsmålet. Hva er liksom implikasjonene av det man har funnet ut? Vi vil jo veldig gjerne at man også kan besvare de spørsmålene. Og vi jobber nå og skal komme med en styringsmelding til våren. Og vi vurderer målstrukturer og behovet for mangfold i sektoren. Vi skal se på dimensjoneringsspørsmålet, og det berører også finansieringssystemet. Det er jo det veldig teknisk, men det er jo kanskje akkurat, altså vi må prøve å nettopp vurdere noen av disse spørsmålene, og se hvordan vi kan lage et system som ivaretar det også. Og så er det jo også noe med at hvis vi skal klare å få til høy kvalitet i forskning og utdanning, så er det noe som stender helt sentralt, og det er jo forskerne. Det er jo det som egentlig utgjør systemet vårt, og det å støtte opp under og gjøre egne ansatte bedre, eller rett og slett drive talentutvikling, det er jo helt avgjørende. Vi vil at akademia skal være et attraktivt sted å jobbe, også for unge forskere og talenter. Vi er ikke i mål, men jeg tror vi er på rett vei. Men også fordi vi har en del å ta tag i fremdeles, så jobber vi nå med en rekrutteringsstrategi. Nå kommer litt reklame for hva vi holder på med. Men det mener vi er nødvendig, for det er også fordi at det er mye usikkerhet rundt karriereutviklingen i sektoren nå. Og det er jo for stor bruk av midlertidige stillinger og uklare og uforutsigbare karriereveier. Og vi ønsker nå å bruke den strategien til å sette litt mål for fremtidens karrierepolitikk i forskning og høyere utdanning. Vi skal selvfølgelig foreslå tiltak og virkemidler, men nettopp med tanke om at forskningen skal bli bedre. Og så, sist men ikke minst, så ønsker jeg å se større åpenhet og transparens i forskningen. Vi ønsker å legge til rette for deling, både på forskningssiden og for så vidt på utdanningssiden. Kunnskapen skal bli tilgjengelig for samfunnet, om det er arbeidslivet, eller oss som enkeltindivider. Og da er jo det nettopp det å ha forskning åpent tilgjengelig viktig. Og det tenker jeg det er noen andre i panelet her som kanskje kommer innom, så jeg skal ikke gå inn på alt det. Men det er jo noe med den, vi ser en veldig positiv utvikling nå, gjennom Plan S og de målene vi har satt for sektoren om åpen tilgang til vitenskapelige artikler, at vi nå har 70% av norske artikler åpent tilgjengelige, det er et resultat av målrettet arbeid for nettopp å kunne dele kunnskap. Så vi må åpne utdanningssystemet, vi må åpne forskningen, vi er alle med på å finansiere det over skatteseddelen, og da er det et offentlig gode som må være tilgjengelig for alle. Mange takk skal du ha. Neste innleder er Hilde Bjørnland. Hun er prorektor for forskning og fagressurser her på BIL.
din bakgrunn faglig sett er på, så vidt jeg forstått, økonomi 10 og blant annet makroøkonomiske studier og matematisk økonomi. Vi får se om du kan bruke det her. Vær så god. Takk for det. Jeg har ikke noe mål om å gjøre matematisk økonomi her. Så hvis jeg skal komme tilbake til en del av det du sier, og jeg synes du har mange... Så? Den var ikke på heller. Ok, til orientering så har jeg altså takket Morten, hvis ikke jeg har hørt akkurat til. Så jeg synes det var mange gode momenter, og jeg skal komme tilbake litt til noen av de. Og jeg mener også at vi har noen utfordringer som vi må jobbe med, men jeg har bare lyst til likevel til å stille noen spørsmål med premisse først. Og jeg er nok litt enig med statssekretæren i forhold til at premissen at forskningen, den vitenskapelige forskningen, har blitt dårligere, er jeg ikke, i hvert fall, jeg stiller i hvert fall noen spørsmål ved det. Det er mulig ikke du sa det så spist, det er mulig at det var spørsmål vi fikk som var litt mer spissere. For jeg mener at vi har, vitenskapen har, går oppover, vi har mange fremdragende resultater både i matematisk og naturvitenskapelig og samfunnsøkonomisk og samfunnsvitenskapelige felt. Så jeg mener jo at det systemet vi har bidrar til gode forskningsresultater. Og det å ha et system hvor du publiserer vitenskapelig tidsskrift som har fagfellevurdering, og hvor det er kvalitet som er viktigste driveren for at man publiserer der, det mener jeg er med på å øke kvaliteten også gjennom rekrutteringer og gjennom de belønningene man har. Og vi har jo det på BE, vi har jo et publiseringssystem gjennom såkalt ABS-publiseringer, hvor man da vet hva som er kvalitet i de forskjellige nivåene. Det mener jeg har litt økt kvalitet. Men så er det også slik at man kan ikke bare fokusere på publiseringer, man må jo fokusere på impact av dette. Og det jeg mener i stadig større grad må vektlegges er nettverksbygging og finansiering av forskningsarbeid gjennom NFR og EU og så videre. Så det har vært en økt fokus for oss de siste årene. Nettopp å synliggjøre forskningens betydning for de store spørsmålene man stiller i samfunnet. Og at det er den veien vi må gå ytterligere. Og så er jeg opptatt av også det at man skal ha... jeg tror nok at det er visse, at det er forskjellige faser i en forskers liv. Som doktorandstudent så er det jo på en måte å vise at du kan grade ned og beherske metoder og ha gode anvendinger og få publisert det. Og det er et signal for videre ansettelse og videre karrierevei. Men når du blir mer senior, så er det det å ta del i en delende kultur, det å bidra til at du løfter andre opp også, som jeg synes er viktig å vektlegge. I hvert fall den rollen jeg har nå som prorektor, men også som forsker. Jeg er med i kvinnenettverk, hvor man skal nettopp hjelpe kvinner til også bli gode på å stille de rette spørsmålene og bygge nettverk, sånn type ting, junior-kvinner. Det er da plutselig sett med kvinner. Så det tenker jeg er viktig, at, for det er veldig konkurransedrevet i den vitenskapelige bransjen med å publisere. Det å ikke hele tiden minne om denne konkurransen, men at det er en konkurranse med en selv, for å si det slik, hele tiden blir bedre. Det er det som jeg tenker er i hvert fall en viktig vei å gå videre. Det å være støttende, og ikke bare hele tiden fokusere på den konkurransen, samtidig som vi må ha en måte å evaluere kvalitet på, og da er det de vitenskapelige publiseringene som er kvaliteten. Men så er ikke verden perfekt, selvfølgelig. Og det er slik at, og det er du helt rett i, at de store spørsmålene blir kanskje ikke løftet frem i en sånn publiseringstradisjon. For det er veldig inkrementerende i den forstanden at du skal på en måte bygge på eksisterende teori. Du skal stille marginale spørsmål. Du bygger på noe, og så går du videre. Men det er for så vidt ikke noe nytt da. Det at det finnes genier som faller gjennom i systemer, det har vi visst i århundre. Vi har jo en i Norge, Nils Henrik Abel, som den store matematikeren, som døde fattig som 26-åring uten å få et professorat, og er blitt beskrevet som det største matematiske geniet vi har verden av alt. Så det at systemet i seg selv ikke alltid fanger opp de store spørsmålene, det er en utfordring som jeg mener man bør ta på alvor.
burde ha gjort før, og må fortsette å gjøre. Og da jo hvordan man gjør det. Og da mener jeg at den åpne, det å ha alt, det å ha annen type publisering gjennom bøker, gjennom mer åpne blogger, gjennom åpne andre type fora, at det er viktig for å få ut de store ideene. Det er viktig for å, liksom, at alle skal komme til syne. Men jeg mener at åpne tidsskrift er en, og jeg mener også at åpne tidsskrift er veien å gå, men det er ikke til erstatning fra det vitenskapelige. Det er å åpne opp de vitenskapelige tidsskriftene som er veien å gå, mener jeg, for å stille de riktige spørsmålene. Nå ser jeg at han sier at jeg skal slutte, og det skal jeg også gjøre. Og avslutningsvis så tror jeg at så lenge man er seg selv bevisst at man er i et nettverk hvor man lar det være rom for å stille spørsmål, og bygger opp om en kultur hvor man kan publisere og være del i et samme nettverk, så mener jeg at det er veien å gå. Mange takk skal du ha. Neste kvinne er Jorunn Dahl Nordgaard. Du er fagsjef i Forskerforbundet, fagpolitisk seksjon, du kan si mer om det etterpå. Du har også litt bakgrunn fra blant annet instituttet jeg jobber på, opp mot NIFU, og da har du blant annet forsket på universitetenes kultur. Så vidt jeg forstår det. Ja, har du universitetenes identitetskamp, arbeidsdeling i høyere utdanning, faglig integrasjon og samarbeid i høyskolesektoren. Jeg har liksom forutsett at dette tar det på stedet. Takk for den utfordringen. Akkurat den publikasjonen husker jeg ikke. Ikke det arbeidet heller, men det begynner om at det var jo en opplagt en viktig problemstilling i dag med styringsmelding og arbeidsdeling og differensiering i UH-sektoren. Men det begynner å ligge langt tilbake i tid. Men høyere utdanning og forskning har jeg jobbet med veldig lenge og ligger mitt hjerte nært. Så var det sagt. Takk for invitasjon. Forskerforbundets leder, Guro Elisabeth Lind, skulle jo veldig gjerne ha vært her. Nå er det tariffoppgjør, og da må hun være hands-on. Så da er jeg her, og det er jeg bra for. Gratulerer med utvidelsen til Morten Huse. Forrige så satt jeg på hytta i Rendalen. Og den podcasten Filibuster og samtalen mellom Huse og dagens debattleder gjorde det veldig mye morsommere å plukke blåbær. Og det var også egentlig veldig inspirerende å lese forordet om den fortausrestauranten med utsikt til Pantheon, om hvordan du bruker din egen karriere som utgangspunkt for refleksjon rundt hvor vi står nå, hvordan vi havnet der og hva vi kan og bør gjøre. Jeg tenker at du inspirert av noen historiske, veldig historiske omgivelser, minner om grunnleggende vitenskapelige verdier. Takk for det. Det er viktig. Så boka er et viktig bidrag i en debatt som dessverre, tenker jeg, har pågått ganske lenge. Det er mange som har ropt varsko, både nasjonalt og globalt, og da sier jeg ikke at forskningssystemet er i krise, men det er noen problematiske sider som du også berører i din bok. Så for å gjøre det veldig sånn enkelt, full støtte fra Forskerforbundets side til at fremtidens system må ta utgangspunkt i en filosofi der mer samarbeid, forskningens samfunnsmessige bidrag og økt åpenhet er sentrale drivere. Og så er spørsmålet hvordan kommer vi dit? Og jeg tror det er helt greit å dempe den popkulturen. Ikke fordi vitenskapelige publikasjoner har mistet sin betydning, som du også var inne på, men fordi de har fått uforholdsmessig stor betydning i og for det vitenskapelige virket. Og kanskje er det blitt for mange. Vi ser en ubalanse, det tror jeg gjelder i alle fagfelt, mellom kvantitet og kvalitet. Vi har fått røvertidsskrift, forskningsjuks, forskningsfunn som trekkes tilbake fordi de ble publisert for raskt, uten tilstrekkelig kvalitetssikring. Det svekker tilliten til forskning, og det er kanskje noe av det viktigste vi har å ivareta. Vi vet også at yngre forskere må publisere mer, raskere, helst bedre enn sine mer etablerte kollegaer i håp om å styrke sine fremtidsutsikter. Det er, tror jeg, betydelige energilekkasjer knyttet til manglende forutsigbarhet blant de unge, og da sløser vi med ressurser. Popkulturen, jeg tror ikke vi kommer utenom å snakke om finansiering, den følger også av en beinhard konkurranse om midler, om stillinger, om anerkjennelse. Vi har en forskningsfinansiering. Da tenker jeg ikke bare på den totale summen av penger, men hvordan vi fordeler den, som i for stor grad
baserer seg på at man stadig må søke penger til ofte ganske avgrensede og kanskje litt for trygge prosjekter. Det tas mindre risiko, og faren er da at vi også blir mindre innovative. Og i tillegg så har vi selvfølgelig rekken av klart støtteverdige prosjekter som dessverre ikke når opp. Det er en del av debatten som vi må ha med oss. Så tror jeg at mange elementer fra open science-tenkningen kan bidra til endring, men vi må altså se på finansieringssystemet. Det nytter ikke å tenke nytt om hva som skal telle, tenke bredere om vurderingskriterier, hvis vi ikke samtidig gjør noe med de mekanismene som stimulerer til konkurranse mer enn samarbeid. Det er mitt ene innledende poeng, så skal jeg gjøre det andre veldig mye kortere. Det handler om tid. Professor Alexander Jensenius argumenterer veldig godt om hvorfor åpen forskning er bedre. Han viser til at mer deling i alle faser av forskningsprosessen, fra prosjektsøknad til publisering, gir flere stoppesteder for kvalitetssikring. Flere får tilgang, data kan gjenbrukes, og vi kommer raskere fram til ny og viktig kunnskap. Vi bruker rett og slett de samlede ressursene bedre. Men det krever mer tid, sier han. Deling av data, deling av metoder, det dreier seg rett og slett om mer arbeidskrevende forskningsprosesser. Har forskerne den tiden? Det er jeg litt usikker på. Og hvordan kan vi frigjøre den? Jeg tror jeg stopper deg. Takk skal du ha. Neste er Sofie Høgte. Du er leder for Akademiet for yngre forskere. Og du jobber på forskningssida, det er Nordisk institutt for sjørett. Der har jo du et forskningsfelt som er relevant for dagens situasjon i den forstanden at du jobber i skjæringspunktet mellom strafferett og folkerett. Du prøver altså legemiljøret, tverrfaglig forskning, og det er jo en del av diskusjonen her. Takk. Tusen takk for å få lov til å komme i dag. Dette er jo tema som står Akademiet for yngre forskere sitt hjerte veldig nært. Jeg synes det er veldig kjekt at vi får et stort norsk bidrag om det som er en stor informasjon til alt. Så jeg vil takke Morten for han har gitt ut denne boken. For vi i Akademiet for yngre forskere, vi inviterte faktisk Stefan Collini, som er professor i engelsk natur ved Cambridge, til Oslo for et år siden. Da man fortsatt kunne invitere folk fra Cambridge hit og gjøre morsomme roundtables for å snakke om akkurat dette temaet. Han har gitt ut flere bøker om dette skjæringspunktet, blant annet What are universities for? And speaking of universities. For det er et tema som vi står i veldig mye som unge forskere. Våre medlemmer er om lag 30-40, snart 40 yngre forskere, som betyr at vi var under 38 da vi ble tatt opp i akademia. Mange av forskerne våre er de som gjør det rent bord når det kommer til ERC grants. 2 av 7 unge forskere som fikk ERC grants forrige uke er i akademia for yngre forskere. Men vi føler jo også på kroppen en del av incentivmekanismen som Morten beskriver så godt. Derfor valgte vi å sette fokus i år på forskerrollen i endring. Det er en av våre satsingsområder i 2020. Så kom jo korona, så har vi ikke fått snakket så mye om det. Så det var veldig gøy for at du kom hit i dag for å snakke om den tematikken. For de refleksjoner jeg gjorde meg da jeg fikk Stefan Collini på besøk i fjor, det var at den skvisen vi ofte står i er på den ene siden, så tror jeg det er ganske mange av våre medlemmer også er fra forskjellige typer fagfelt. Og det er en sammensatt gjeng som ofte er veldig uenige, så jeg skal prøve å sondere begge fløyer innen de eget akademi. Men vi har jo de toppforskerne som virkelig ser at en del av de insentivordningene vi har i dag, gjennom forskningsrådet, gjennom den muligheten man har i EU, det har hjulpet de å bli internasjonale toppforskere. Uten de ordningene så hadde de ikke kunnet konkurrere på denne nivået der. Så de ser mulighetene i det skiktet der, og hvor viktig det er vekk for deres egen karriere. Ikke minst fordi at det er en av de få måtene du kan bli din egen og lykkes med i akademiet. Du kan få en av disse store bevilgningene, og da få en egen forskergruppe. Og kanskje ikke være like avhengig av et kanskje mer konservativt forskningsmiljø som ikke er helt enig i dine ideer. Da kan du stå på egne vei. På den andre siden så ser vi også at de insentivene man har er vanskelig og nærmest umulig for en person å stå i. Når jeg ser på de kravene jeg har på meg som førsteamanuensis, for å være ekscellent når det kommer til undervisning, ekscellent når det kommer til formidling, og ekscellent når det kommer til forskning, og gjøre alt åpent og accessible, så greier ikke jeg å stå i alle dilemmaene. I alle fall ikke meg personlig. Det gjør jeg ikke. Jeg kan ikke greie å gjøre alle de tingene innenfor den tidsrommet vi får, innenfor den intensivstrukturen vi har i dag.
Nå ikke jeg landesektoren her, men eneste sektoren, og føler at man står i et umulig dilemma på jobb hver dag. Men det, det jeg tenkte på mye i fjor da vi fikk Stefan på besøk, det var en artikkel jeg leste for noen år tilbake, som var skrevet av en amerikansk professor som skrev en bok som heter Excellence Sheep, om utfordringene i hva amerikanske eliteinstitusjoner gjør del av utdanningen fra USA. Og han snakket om hvordan dagens unge, egentlig på min alder, er en gjeng med excellence sheep. Vi har blitt oppdratt til å hoppe etter forskjellige excellence mål og gjøre det ganske blindt. Og jeg kjente meg veldig igjen i den beskrivelsen. I den forstand at jeg tror at hvis du skal skjære gjennom som ung forsker i dag og få faststilling, som er utrolig tungt løp å stå i, så må du være litt sånn excellence sheep. Og det jeg er redd for da, som et selvidentifisert excellence sheep, det er at hva skjer med mangfoldige akademier når min generasjon blir 60? Frank Aarbot, som jeg er veldig glad i, hadde han fått faststilling i dag? Det tror jeg ikke. Stein Håkan, hadde han klart insentivmål i dag? Det tror jeg kan hadde. Og det er tankekors for meg. Kommer vi til å ha mer mangfoldige akademier når jeg er 60, på den måten vi kanskje har hatt i dag? Med dagens rekrutteringsstrategi? Jeg vet ikke. Takk skal du ha. Jeg tar med videre. Nå har vi et rom her hvor hvert tredje sete er ledig. Og det er vel et forsovet et eksempel også på hvordan vi i vår nærmeste hverdag kan se at forskning faktisk har betydning for våre liv her og nå. Og covid-19-krisen har jo ført til en enorm mobilisering av forskningskompetanse, inklusive en som sitter her, Arne Løtingen. Du er leder av Forskningsrådet, du har også er nå aktivt involvert i det internasjonale arbeidet, blant annet innenfor WHO, på å få frem behandlinger for covid-19. Og du går også over i en ny stilling hvor du internasjonalt, hvor du skal jobbe med dette. Så det har vært spennende å høre fra deg, ikke nødvendigvis i innledningen din, men å sette på. Hva betyr dette for kvalitet og forskningens kvalitet og forskningskultur? Vi ser jo at forskningen leverer, kunne levere. Takk, og takk for å få være her. Gratulerer med bok til Morten. Jeg hadde satt noe du sa på forhold, men jeg tenker at nå det, jeg blir inspirert av de andre innlederne også. Inspirert av å være her ved BI. Jeg tror ikke det er tilfeldig at det er en professor om management som har skrevet denne boken, og at det er en professor i økonomi som tenker litt mer på behov for KPI-er og insentiver. Fordi det er ikke et enten eller. Det er mitt liksom, grunnleggende budskap til dere, og som jeg tror ikke alle er enige i også. Og så handler det egentlig bare om balansen. Hva er den gode veien? Om den ikke skal være middelvei, så skal den veien skal være god, og den skal være bred nok. Fordi liksom, dette handler nesten om liksom, hva er naturtilstanden? Og også det som forsto meg var tidligere kunnskapsminister, hadde et innlegg, Gunnar Hernes hadde et innlegg i Morgenbladet på fredag, hvor han da kritiserte NHO, ikke sant, om hva kom først, marked eller stat, ikke sant. Og på en måte det er jo det som er også litt av spørsmålet rundt forskningssystem, ikke sant, for det er noe vi har lagd, ikke sant, det er ikke, for det første er ikke naturtilstand, det er noe vi har lagd, det er noe vi har valgt, det er noe vi utvikler. Så jeg tenker at det betyr, det handler om kultur, ja, men det handler også om på en måte de rammebetingelser vi gradvis har utviklet. Vi må bruke tid også da på å se på de rammebetingelsene og drøfte dem. Og så er dilemmaet at vi, når vi har den type debatter, så ender vi veldig fort der jeg synes vi allerede har en tendens til å ende nå, og det er å snakke om reglene, og strukturene, incentivene. Er de riktige? Måles de riktige? Fordi det er det som er håndgripelig, det er det som er lett å ta tak i, mens kulturen blir litt mer krevende. Mens en organisasjonsforsker, en managementforsker, vil jo si at culture eats strategy for breakfast. Ikke sant? Og det vet vi også. Så hvordan få til denne kombinasjonen? Jeg må si at jeg har hatt veldig mange gode debatter i denne ganske opphetede debatten rundt åpen forskning. Og ikke minst med unge forskere, og ikke minst med unge forskere som har veldig forskjellige ståsteder. For meg så koker det egentlig litt til hvor tungt man står på det høyre eller venstre beinet. Og så rett og slett ut fra en slags tenkning om hvordan fungerer naturtilstanden.
Tror man på menneskelig drivkraft? Eller tror man på mest på den menneskelige skrøpelighet? Og derfor vektlegger man ekstern motivasjon og eksterne insentiver som det viktige i systemet vårt, eller ønsker vi å heie på individenes indre egne motivasjon, og hvordan balanserer vi det? Jeg skjønner veldig godt de unge forskerne som har behov for og ønsker om den eksterne indikatoren som kan hjelpe dem å nå fram. For de ser at det er det som skal til når ikke trynefaktor gode på en måte har forfalt dem til gode. Og de opplever at det her er det uklare regler, uklar konkurranse, de når ikke fram. Og da er det en eksternalisert objektivitet, målestokken som kan måles, den er deres på en måte livline i å komme videre i en karriere. Hvis de ikke finner ut av det med de lokale professorene, eller ikke finner ut av det med andre lokale. Så jeg velger for å bare være så, hva skal jeg si, generell innledning, for jeg tror dette er ingen enkle svar. Jeg tror det handler om kultur, men det handler da også om de rammebetingelser de er villige til å sette rundt det i systemet vårt. Og bare en kommentar da, helt til slutt, for nettopp på covid-krisen. Jeg opplever at den er et eksempel, i hvert fall, hvis det er, sånn jeg vil tolke det, det er at det er utrolig mye egen driv hos disse individene, hos disse forskerne i forskningssystemet, når det er noe som virkelig brenner, når det er noe som de virkelig ser de må bidra til. Et enorm innsats, den betaler så mye av den forskningen som gjøres på covid-19, det har vært gjort i fra januar, den er ubetalt forskning, det er jeg sikker på, den er punkter, et kjempeengasjement for å bidra. Man deler resultater som aldri før, man publiserer preprints som aldri før, man deler dataene sine som aldri før, og man lager helt nye samarbeidskonstellasjoner, fordi det er noe som betyr noe, det er noe som er så viktig. Og som Morten var inne på også, let etter det som er viktig. Og jeg tror faktisk at det er kanskje den sterkeste grunnleggende drivkraften hos oss unge forskere. Og da vil jeg nesten stå kanskje litt mer på det indre motivasjonsbeinet enn på det eksterne. Takk skal du ha. Jeg skal følge opp det du sier nå, og også hva Morten har sagt i sin bok og i sin innledning. En ting som er problemet med å få tak i mye av diskusjonen er nettopp dette med begreper som vitenskapelig kvalitet og vitenskapelig kultur. Særlig de historikere som liksom vokser opp og leser Darwin. Adam Smith, du leser de store tenkene om Karl Marx, og du ser at i den perioden som jo kom frem med masse forskning av veldig høy kvalitet, så var det et kjennetegn med svært mange av de store tenkene at de levde i en større kultur. De hadde ikke fagdiskipler som var snever. De var ofte filosofer med stor interesse for allmenn samfunnsdiskusjon og kultur. Og de beveget seg langt utover grensene for det deres etterfølgere tror at gjorde. Du skal bare lese Darwin, så lærer du mye om husdyrhold, blant annet, ikke folk normalt ikke tenker på at når de ser han. Poenget mitt her er at forskningskvalitet ikke nødvendigvis kan reduseres til publiseringen virkelig store fagdiskrifter. Det må være noe annet som ligger bak. Så vi har da kommet til en situasjon hvor vårt ønske om å måle effekt og måle kvalitet gjør at vi fokuserer på publisering i spesielle fagdiskrifter. Så det er et målegrep, men det påvirker adferden. Sånn som du påpeker blant annet, det påvirker måten du jobber på som en forsker i positiv eller negativ retning. Og det du blant annet skriver om er at du får en bestemt form for kompetanse som settes høyere enn mange andre former for kompetanse. Det å produsere raskt, effektivt, mye. Andre har pekt på dette med at hvis du gjør det, så lønner det seg. Dette hører jeg fra forskningsmiljøet i Norge også. Lønner seg av å fokusere veldig snevert. Fordi at hvis du gjør det, så er det lettere å få mer publikasjoner ut av en bestemt forskningsprosess. Og det lønner seg ikke å begynne med all for mye bindestegsforskning og tverrfaglig forskning, for du får da problemer med å få det publisert i fagtidsskriftet som er styrt av bestemte kulturer. Så mitt poeng her er at, ja, som man påpeker, å fokusere på teleplanta bidrar til kvalitet. Men er det den eneste formen for kvalitet vi trenger? Er det går på bekostning av noe annet? Dere har begynt diskusjonen allerede. Jeg gjerne vil at dere skal følge opp.
Fordi at når vi da diskuterer kulturen i forskningen i den moderne vestlige verden, så er det klart at de insentivene vi har påvirker den måten man taktisk tenker. Så det har en effekt på forskningen. Er det noe vi kan gjøre nå for å sørge for at vi får det hele mennesket som Martin er opptatt av? Sofia? Det er et veldig stort spørsmål. Men jeg tenker at det, jeg synes det er veldig interessant det du sa om indre driv, for jeg er jo på langt vei enig med deg. Men jeg tenker at den indre driven, den kan du begynne å høre på og sortere etter, etter du har fått fraststilling. Jeg vil ikke råde noen stipendiat i dag om å ikke følge de eksterne parametrene som fører til fraststilling. Det hadde jeg hatt hjerte eller samvittighet til å gjøre. Da er du enig. Ja, men altså sånn, altså, jeg, hvis de ønsker å få fraststilling, så er det jo et visst løp man må gå. Det er litt vanskelig å finne akkurat hva det løpet er, for vi ser jo at vi har gjort en av de første tingene vi gjorde som akademi, var å gjøre en undersøkelse blant unge forskere. Hvor mange får noen form for veiledning, altså karriereveiledning? 80% svarer at det får de ikke. Og dette var jo ikke en, jeg driver ikke med sånn type forskning, men jeg innser at det sikkert er mye mer sofistikert ting som skal til for å si at det var representativt for alle unge forskere i Norge. For det var jo folk som svarte på, det var jo 800 som svarte på denne spørreundersøkelsen. Men det gir jo en viss indikasjon på hvor skoen trykker. Hvordan får man til en professorkarriere, hvis vi skal snakke om det løpet der, det er et veldig distinkt løp. Da er det visse målsetninger man burde trakte etter. Og man får jo ikke veiledning til det, ser vi. Så det er en av de tingene jeg er veldig fornøyd med, at Kunnskapsdepartementet har nedsatt en strategigruppe som skal se på akkurat den type spørsmål. Det tror jeg er viktig for sektoren. Men jeg tenker meg, liksom, jeg sitter også på UiO i den lokale gruppen som skal se på rekrutterings- og hvordan vi, altså, hvilken parameter vi legger til grunn når vi ansetter fast da. Hovedsakelig også på andre typer ansettelser. Men da er det jo dette spørsmålet om kvalitet versus kvantitet. Og det vi ser er at selv om vi sier at vi skal ikke bruke antall publikasjonspoeng på individnivå, det skal brukes på instituttnivå, det skal ikke brukes på individnivå, så er det det som skjer. Jeg har utallige mange venner som har søkt på faststillinger for beskjed om at, og så har det vært en sorteringskomitee som sier at ja, vi tok inn alle med over 9 publikasjonspoeng. Vi hadde 7 da, eller 8,5. Og da ble ikke de fikk ikke kvaliteten i deres publikasjoner vurdert, for det var et minimumskrav basert på publikasjonspoeng for å komme så langt. Så jeg mener at for unge forskere så står vi i en del skviser rundt dette med indikasjonsparametre. For hva er det du gjør hvis du da er stipendiat eller postdok? Du prøver å gå etter de parametrene du tror kanskje vil sikre deg en vei inn i en faststilling. Og så blir du fast, så kan du prøve å, altså det prøver jeg å gjøre nå, som jeg har faststilling, og virkelig liksom være drang og vanskelig, ikke være så ekstremt skyp, og gjøre ting jeg vet jeg ikke kanskje burde gjøre, som for eksempel jeg er med å lede en senter for fremragende utdanning. Det fikk jeg beskjed fra alle mine forskningsveiledere at det burde jeg ikke gjøre så tidlig i karrieren, for da går jeg litt av forskerløpet mitt. Ikke sant? Jeg kommer til å bruke mye tid på å tenke og skrive om å lage fremragende undervisningsopplegg i muntlig fremføring for jusstudenter. Det er jo egentlig ikke noe jeg fikk klar beskjed, det er ikke noe du burde gjøre, du kan gjøre noe 50-60, men nå må du fokusere på ting som er bra på forskningsrådet. Ikke sant? Men jeg velger da indre driv, som er den SFU-en. Men det kan du gjøre når du har faststilling. Ja, det tror jeg er riktig. Den indre driven er lettere å følge når man har på en måte et sikkert utgangspunkt, og det er noe av det man ser i en del av de studiene rundt unge forskere, og forskere mer generelt. Man kan jo egentlig si at situasjonen i Norge, sammenlignet med hva vi ser i land som USA, England, Kanada, er litt, altså walk in the park for forskere. Det er nok å ta tak i her også, men sammenlignet med hva man står i av usikre betingelser. I USA så er nå 70% på et eller annet form på karrieretrack utenfor de tradisjonelle karriereløpene. Det har vært en eksplosjon, og du har unge forskere på timekontrakter, zero-hour contracts, altså det er en lang historie, dit skal vi ikke. Og vi er tross alt, så har vi et godt utgangspunkt i Norge, og det må vi også vite og forvalte godt da, i forhold til hvordan vi tenker rundt vitenskapelig kvalitet. For hva er det? Det er et veldig stort spørsmål. Og jeg tror at, Røttingen, du sier at vi skal være mer opptatt av kulturen, det tror jeg er riktig. Men samtidig så er det noe en gang sånn at de insentivene og de reglene vi har, de bidrar til å forme den kulturen som man nå står i veldig, veldig sterkt.
fordi man er prisgitt å følge pengene og innrette seg etter reglene hvis man skal klare å stå i dette reset og ha håp om å nå opp. Og så tenker jeg at noe av det Morten Huse gjør i sin bok opplever jeg med å snakke om og prøve å bre ut hva, hvordan forstår vi vitenskapelig kvalitet med å gå tilbake til det opprinnelige, med å snakke om Merton, med å snakke om på en måte, de vitenskapelige normene, kriteriene, det vitenskapelige i arbeidet vårt som vi må holde fast på, den faglige integriteten som vi ikke må miste av syne, og som kanskje er noe av det som man har mistet ut av syne i denne popkulturen. Og betydningen av vitenskapelige publikasjoner og det, den kvalitetssikringen som ligger i et peer review system, det må vi jo ha. Men det er jo, igjen, altså det er jo balansen, det er jo kvaliteten versus kvantiteten, og så tror jeg det er viktig at vi ikke ender en situasjon hvor vi definerer kvalitet snevert. Nå holder vi på å se på dette med nye øyne, med en arbeidsgruppe som skal se på retningslinjer for hvordan man vurderer forskning og forskningskvalitet nettopp for å komme i tur med noe av det mest kvantifiserbare. For vi er jo, som på alle andre områder, så er vi prisgitt at vi måler det som er enklest å måle. Det er jo litt derfor vi har endt opp der vi gjør. Så fort vi begynner å snakke om DORA, så fort vi begynner å se på hva DORA har å si for hvordan vi skal vurdere, hva vi skal se etter når vi skal ansette som grunnlag for oppbrytt, så skaper vi også prosesser ute i institusjonene som stiller helt andre krav til bedømmelseskomiteer, langt mer tilkrevende ansettelsesprosesser, men da må vi ville det hvis vi mener det, og så må vi sørge for at det er et system som er transparent, som er forutsigbart, som har legitimitet i sektoren. Jeg skulle svare om vitenskapelig kvalitet, jeg tror jeg tok en veldig mye annet, men det er komplisert. Takk skal du ha. Hilde, dere har jo på BI for så vidt innført en ganske klar politikk på at det belønner publisering i internasjonale tidsskrifter av høy kvalitet. Tar dere også andre grep på å fange det hele mennesket som Morten er opptatt av? Tenk på slike ting som samarbeidsegenskaper, være god lærer. Så jeg vil jo svare ja på det, men jeg vil jo diskutere egentlig to ting her. Og det ene handler jo primært om den tid, og det er jeg veldig enig i det som har vært diskutert og sagt her. Og jeg er prorektor både for forskning og fagressurser, heter det. Så jeg vet litt om insentivet for forskning, og det er det vi har jobbet med, å tydeliggjøre insentiv for kvalitet i forskning. Og jeg er også veldig enig i forhold til at det hjelper ikke at vi gjennom systemet her, hvis våre PhD-studenter skal få seg jobb i USA, og det er det systemet de skal konkurrere mot, ikke sant? Det er at det skal publisere sånn og sånn. Men når det gjelder vår egen kvalifisering her på BI, når vi på en måte får fast ansettelse, så skal du rykke opp som bli professor. Det er da jeg tenker at det med tid blir veldig viktig, og særlig i forhold til hva vi skal belønne. Og jeg er helt enig i alt det som har blitt sagt i forhold til det å på en måte legge til rette for at man skal ha tid til å gjøre undervisningen god, legge til rette for at man skal ha tid til å bidra inn mot forskningsprosjekter, søke om midler, forskningsrådet er jo ikke for hvis du har nødvendigvis tjent mye penger, men fordi du skal bygge nettverk, og da blir forskningen bedre, for da er det store grupper, og du stiller viktige spørsmålene. For å få til det, så må vi anerkjenne at det tar tid. Det må bli en del av den nøkkelen som vi legger opp løpet etter, og der kan vi gjøre mer. Det ser jeg helt tydelig. Og jo lenger jeg har vært i gamet som forsker også, da, så ser jeg er jo drevet litt av den motivasjonen at man skal, at forskningen skal kunne svare på spørsmål. Og det er ikke alltid de spørsmålene du tror du svarer ut som blir de du ender opp med å svare ut. På veien blir litt til underveis. Bare ta et eksempel. Jeg var i Kuwait for et par år siden og skulle snakke om handlingsreglene og oljefondene. Det var litt sånn mekanisk hvordan vi hadde gjort i Norge. Og der satt mange menn og noen få damer. Og de damene var jo veldig oppgående, ellers hadde jeg ikke kommet til dit. Og de stilte meg ingen spørsmål om fondet, og de stilte i plenum spørsmål stort sett a la hvordan har det seg at det er så mange kvinner som er i arbeid i Norge? Hvordan har dere fått til at det er så mange høyt utdannede kvinner i Norge? Bare den type spørsmål. Og de ble avfeilt sånn bryst av mennene hele tiden, ikke relevant. Og da sa de, har dere så mange i Verdensbanken? Og da tenkte jeg, det er de spørsmålene jeg skal svare for de. Det er de spørsmålene jeg skal bruke tid på mens jeg er her og snakker om nettverk om, for det er det som er viktig, de tingene jeg tar for gitt, fordi jeg holder på med noe annet nå. Og
Og det tenker jeg litt av det som man må legge til rette for, og særlig på en business school, men andre steder også, at legge til rette for at vi bruker tid på de spørsmålene som er relevant for samfunnsutviklingen også, og det, der har vi til gode å tenke mer systematisk også på baby om det. Så det. Og så bare helt til slutt det med åpen forskning og deling. Det kan bidra langt på vei til å løse det, men der nok jeg enda mer optimist også, altså med røttingen har sett alt det som har gjort nå i covid-19-perioden. Så jeg, det er massive ting som skjer i forhold til deling og i forhold til åpenhet som gjør at disse tingene kanskje kan gå fortere enn man hadde trodd. Og det synes jeg er absolutt en veldig styrke. Nå skal vi over til deg. I forskningsrådet så jobber dere jo både aktivt med transdisciplinaritet og erfarenhet i forsøk på motveie til sideutdannelse. Og dere jobber også, det har du gjort, aktivt for å få til open science, open vitenskap og open innovasjon. Kan du si at disse grepene dere gjør der, er på en måte for å kompensere for at systemet ikke leverer av seg selv? At det er noe galt med kulturen som gjør at det er nødt til å gå inn med klare virkemidler og si, her skal vi bruke penger for å stimulere til tverrfaglighet eller til åpen forskning. Ja, vi er jo, det er ikke, vi er jo en del av systemet, altså det må jeg veldig være tydelig på, ikke sant? Vi er en veldig viktig del av systemet. Det er jo en sektor med begrensede ressurser, ikke sant? Så det, og det er det jo i mange sektorer, det betyr at det vil være noe ressursbruk som er bedre enn andre ressursbruk, og vi må ha mekanismer for å ta de valgene, og det handler om, selvfølgelig da gjennom karrierer og så videre. Men jeg tenker, men det, litt av dilemmaet er jo at, altså, det er nesten sånn at forskere, og det er litt for, på grunn av karrierestrukturen vår og systemet, ikke sant? Forskere er jo nesten som relativt selvstendige næringsdrivende kunstnere eller andre, ikke sant? Som vi har et system som tilrettelegger for den enkeltes performance, ikke sant? Og det er det man blir målt på. Og så vet vi jo egentlig at kunnskapsproduksjon og ikke sant, det man holder på med, det er et ekstremt komplekst og et kollektivt system. Så hvordan får de to til å matche, det tror jeg nå er en vanskelig utfordring. Fordi, ikke sant, vi hørte ikke sant, at tidstiden er viktig, ikke sant, og det er bekymring for at det tar tid å drive åpen delende forskning, for det er sånn. Men det er jo slik at, ja, for individet tar det tid, men systemet tjener utrolig mye tid på at individet gjør det, ikke sant. Så det er, og dette er det free rider problemet, så det er helt sånn grunnleggende problemer, ikke sant, du snakker om Darwin og Marx og andre, det er jo helt sånn grunnleggende samfunnsvitenskapelige på en måte problemstilling vi sliter med, som er reelle dilemmaer. Og da tror jeg, altså for å komme til svaret ditt, at vi som forskningsråd må bidra til å skape en retning. Men vi kan ikke gjøre det alene, ikke sant? Derfor, det, som Hilde sier, ikke sant? Det hjelper ikke hvis de akademiske institusjonene i USA har en annen tenkning om dette. Vi må jobbe internasjonalt også på dette systemspørsmålet. Så derfor pågår det nå et stort arbeid innenfor rammen av European Universities Association om nettopp nye og bredere vurderingskriterier, ikke sant, som ikke skal bare, altså det er ikke lenger bare spørsmål om DORA eller ikke DORA, ikke sant, skal man telle publikasjonene, eller skal man telle hvor publikasjonene er publisert, ikke sant, det er ikke den debatten, men det er mye bredere, altså hva er de viktige faglige bidragene i vitenskapssamfunnet, som handler om mer publikasjoner, ikke sant? Så det er den ene. Og tilsvarende gjør vi Science Europe, som er paraplyorganisasjon for forskningsfinansierende organisasjoner. Men igjen, dette må, altså, vi har ikke et annet mulighet til at dette kommer fra de faglige systemene som er kommet ut på tvers. Og det er der jeg, igjen, Hilde pekte på det, sier vi igjen, jeg har stor tro på forskningssystemet som sådan og forskerne som sådan. Nå ser vi økende nasjonalisme og økende man skal si, fokus innadrettet fra veldig mange sentrale politikere i mange land. Men jeg ser likevel ikke sant, at forskersamfunnet er utrolig internasjonalt orientert, utrolig opptatt av å jobbe sammen om felles utfordringer. Og da er også dette en felles utfordring, rett og slett, ikke sant, vårt eget faglig system. Derfor må i praksis da de ikke sant, innenfor at vi kan bruke økonomifaget, ja, det er mye svakhet med økonomifagets tenkning på de top 5 journals, men det eneste som kan endre det, er jo faktisk de faglige sammenslutningene som kontrollerer de 5 top journals, og de må jobbe med det innenfra på en måte. Og da er jeg, som forskningsråd, ikke sant, bare en systemsetter, ikke sant, som kan nudge det i den retningen.
Og da tror jeg vi også måtte ta så tunge og tøffe grep som plan S var 4. september 2018. Fordi hvis ikke tror jeg ikke vi hadde, og det så vi 20 år historien før, viste at vi ikke kom noe særlig vei. Vi må ta noen tøffe grep på noen områder. Og så har vi også til departementet. Og så Marte sitter der som en av de som er ansvarlig for at departementet gjør for å påvirke dette systemet som Morten har vist til. Og ettersom jeg jobber i departementet, så tør jeg si at av og til så er kunnskapsdepartementet litt schizofren på dette området. For man kan snakke høyt og tydelig om fri forskning, forskningens uavhengighet og betydningen av kreativitet og læring i systemet. Samtidig som man kanskje ifølge Finansdepartementets krav også kommer med mål- og resultatstyring, klare regler for hva forskningsrådet skal levere og i den siste tiden, og også i økende grad effektmåling, som da kan forsterke tellekantsystemet, for man teller jo det man kan telle. Hva gjør dere med det, dette dilemmaet? Nei, det er jo som du sier et dilemma, fordi det er jo helt åpenbart at tellekantsystemet andre vil måle alle de kvalitets, altså den underliggende kvaliteten som det er, vi egentlig ønsker å måle. De kommer vi ikke. De schizofrene blir vi jo også fordi man skal oppnå flere ting innenfor det systemet som er. Men det er jo noe med at vi må heller ikke bli de som er systemforsvarerne, og vi ønsker å ha et system som nettopp skal gjøre det enklere å bli en god forsker. Gjøre det enklere å produsere kvalitet da, god forskning. Og derfor så tror jeg det vi gjør nå med å se på både UH-loven, vi lager styringsmelding, vi skal se på noen deler av finansieringssystemet, er fornuftig, for det må man gjøre med jevne mellomrom. Og jeg tror vi må spole litt tilbake til når vi fikk det systemet som vi har i dag også, så så vi en ganske annen situasjon der vi hadde mange nye universiteter, store miljøer som ikke hadde en forskningstradisjon, de hadde ikke den forskningskulturen som man har bygget opp. Og hvis man da går på publiseringsindikatoren, så tror jeg jo noe av det som gjør at den har virket så godt, er jo at den, noen starter selvfølgelig på et lavere nivå enn andre, men det var et stort grad av sammenfall mellom kultur og verdier og de økonomiske insentivene. Hvis universitetene skulle være virkelig sånn, rasjonelle aktører løpe etter pengene, så hadde de jo kanskje egentlig heller løpt bare etter utdannet flere. Fordi der kan du virkelig tjene stort sammenlignet med hva du kan på forskning. Så det er noe med at det er en grad av sammenfall, så har det virket, og så står vi, nå er vi kanskje i en litt annen situasjon, der vi har et, der alle publiserer. Og det er jo bra, fordi vi trenger publiseringen, altså, det kan godt være det skal endre form eller så videre, men det er jo, vi skal jo få resultat av forskningen, og de skal publiseres. Det kan godt være at man skal gjøre det på andre måter, men det må jo formidles ut på et eller annet vis. Det er jo helt grunnleggende viktig, så jeg tror ikke vi skal liksom borti fra den modellen, men vi må kanskje tenke litt annerledes når problemet har endret seg, det problemet vi skal løses. Men jeg tror jo vi må både selvfølgelig se på reglene, men vi regulerer jo institusjonene som helhet, og egentlig ikke så mye ned på hvordan man liksom eventuelt lager et system internt. Der har jo universitetene autonomi stor grad. Og noen velger å videreføre alle mulige insentiver veldig ned på individnivå, andre gjør det annerledes. Og det, så den debatten som vi nå har, som også må skje internt i miljøene, fordi det vil ikke hjelpe nødvendigvis at vi gjør noen små knepp i systemet, hvis, eller i vårt insentivsystem, hvis det er kulturen med at man sitter og teller publiseringspoeng når man skal ansette noen og så videre, bare fortsette. For det kan man jo gjøre helt uavhengig av om vi har vårt, altså om man, vi har vårt system. Så her må vi jo, dette er noe vi må jobbe sammen med, og jeg tror jo er, altså det tidsspørsmålet som flere har tatt opp er jo helt essensielt her. Og det handler jo også om nettopp egentlig å tenke talentutvikling, at institusjonene må ta det på alvor, og vi vil være med og legge til rette for det. Der tror jeg, igjen, som alt annet, så er det stor variasjon.
Men akademia har definitivt en vei å gå i det å ta vare på de ansatte. Og når du snakker om at det er på det 80% fikk ingen karriereveiledning, så tenker jeg, det er jo alt for dårlig i en bransje som egentlig handler om å ta vare på talentet. Så, men det er en problemstilling jeg tror definitivt vi må jobbe sammen om, og som egentlig det er gode muligheter for å gjøre noe med nå, fordi det skjer mange endringer i systemet. Takk skal du ha. En av de tingene som Morten blant annet kommer inn på, er dette med andre menneskelige egenskaper. Da tenker jeg blant annet på slike ting som evne til samarbeid med andre, evne til å ha en rapport med studentene, slik at de faktisk kommuniserer, lærer av hverandre. Evne til å forsøke å hente inn kontrakter og oppdrag, fordi det er noen system som trenger det. Dette er egenskaper som ikke nødvendigvis henger sammen med tegnekantene vi bruker i dag, men som ditt nok innenfor instituttsektoren er utrolig viktig. Jeg lurer på, hvordan tror dere at man konkret kan, hva institusjoner kan gjøre, og da tenker jeg spesielt på universitetet og høyskolen, kan gjøre for å få frem slike egenskaper, belønne slike egenskaper? Ja, altså jeg sitter som sagt i den lokale gruppen på UiO, som er en del av det større prosjektet i hele sektoren for hvordan man rekrutterer og hva man skal vektlegge. Og liksom, det er jo kjempevanskelig å finne andre gode parametre. For det at hvis du legger opp en parameter som vi tenker og forstår at du gjør det, jeg håper ikke lekker noe stort nå, men vi tenker å legge opp en sånn type samarbeidsfaktor. Problemet med det i praksis som gir det til en bedømmelseskomitee, at jeg er jo, som jeg tror en del unge forskere, redd for trynefaktor. Hvordan skal du egentlig evaluere hvor flink noen har vært til å samarbeide? Objektivt. Og det er jo litt derfor jeg tror vi har falt tilbake på publiseringsparameter, for det er lett målbart. Særlig fordi at vi har et system som vi fester tall til det. Så man kan regne på tall, sånn at det er komfortabelt. Man tenker at da kan man ikke vurdere alle litt likt. Når man begynner å legge disse andre parametrene, så kommer en del andre faktorer inn. Da blir det mer komplisert. Det krever mer av en bedømmelseskomite å sitte og vurdere det. Og så er spørsmålet, hvilken type bevis skal man da levere inn til en bedømmelseskomite for at man samarbeider godt og er flink til det? Og det er sånn, så det, jeg tror akkurat den, hvordan beviser man disse andre kravene, og hvordan skal man evaluere og bedømme dem, det blir jo sentralt når man skal åpne parametrene. Jeg tror vi alle er enige om at det skal vi gjøre på en god måte, men det er jo akkurat hvordan legger vi det inn i systemet, for jeg skjønner veldig godt. Jeg tror hvis jeg skulle sitte på en postdoc-rekrutteringskomitee nå, på tross av alt vi nettopp har sagt, så hadde jeg veldig fort falt tilbake på publikasjonen, ja. Altså skremmende fort, ikke sant? For jeg ville tenkt at jeg har lyst til å like behandle disse kandidatene. Jeg kanskje kjenner to av dem, jeg kjenner ikke 3-4 av dem. Og jeg synes det er vanskelig å ta fatt i disse andre parametrene. Så jeg tenker at det er kanskje den store nøtten vi må knekke i rekruttering. Så at det ikke blir trygne faktor, men blir en reell evaluering av disse andre parametrene på en god måte. Du har svaret på dette. Det har jeg ikke. Men jeg tror at vi er inne i noen viktige prosesser, og som jo også har pågått en stund, som begynte med kultur. Kvalitet, den meldingen som kom fra Høyre utdanning og forskning, eller UH-sektoren særlig, og hvor man har hatt et ønske også som et svar på den vektingen forskningsaktiviteten har utviklet seg til å få over tid, fordi den har vært så viktig for å drive inn penger, for å nå opp i internasjonale rankinger og you name it. Men det at man fikk et sterkere blikk på undervisning og på det å løfte undervisningens status innenfor akademia, og som jeg tenker er noe av det som Morten slår et slag for når du snakker om true scholarship, hva er det vi på en måte, de tre rollene da, som man i hvert fall har, som handler om forskning, som handler om undervisning, og som handler om formidling. Og hvor verdien av møte mellom foreleser og student, men kanskje også like mye verdien av de gode møtene mellom den erfarne forskeren og junioren. Og litt den mentorrollen man kan etter hvert påta seg, fordi man har nådd til et visst nivå, og man sitter trygt. Men noen ganger så sies det at det er vanskelig å bli professor, men det er lett å være det. Det skal ikke jeg si, men jeg tenker at man har fått en posisjon, og man kan kanskje vi klare å skape en mer raushet i forhold til å tenke det å ivareta de som kommer etter. For det er virkelig investeringer for fremtidens på en måte kunnskapssamfunn også.
Og vi vet en del om at universitetene og høyskolene har litt å gå på når det gjelder å tenke personalpolitikk og karrierepolitikk. Jeg tror ikke de har trengt å tenke så mye på det, fordi at det alltid noen som banker på døra og veldig gjerne vil inn. Men der er det virkelig ferd med skjema. Og når det gjelder dette med hvilke parametre skal vi ha, og det å åpne opp, så tror vi også må diskutere hvor mange skal vi til syvende sist ha. For vi vet at enhver indikator, hvert parameter, får til slutt en eller annen slags side eller uintendert konsekvens. Men at vi klarer å vekte undervisning, og det stilles jo nå som krav, at man skal kunne vise til progresjon i undervisningsaktiviteten som forutsetning for ansettelse og opprykk. Hvordan gjør vi det? Det er en høring på det nå. Jeg vet ikke om alle svarene ligger i det, men det er jo litt det samme med at man åpner opp. Hva skal vi telle når det gjelder forskning? Hvordan, hvis vi skal åpne opp ut mot samfunnet, ha et sterkere samvirke, være mer relevante, mer opptatt av bidraget vi gir tilbake, hvordan kan vi på en måte gi mer rom, oppfordre sterkere til formidling utover den vitenskapelige artikken, den formidlingen som snakker mer på en måte til et fellesskap, og som igjen da handler om å bygge forståelse for hvor viktig forskning og kunnskap er for å skape det samfunnet vi vil ha. Ja, nå snakker jeg ikke som direktør i Forskningsrådet, med refleksjoner som en som har hatt ulike roller, inkludert på universiteter og institutter og i ledelse. Altså, det er et annet dilemma, vi snakker om at vi har noen grunnleggende dilemmaer, og det er jo at de akademiske institusjonene i veldig liten grad har tydelig ledelse. Hvorfor sier jeg dette? Fordi ikke sant, uten tydelig ledelse og lederskap, så har det jo veldig behov for å ha eksternalisert kriterier for hvem som skal tilsettes, og hvilke rettigheter de som er tilsatt skal ha. Men ikke sant, jeg gjorde denne refleksjonen fordi vi snakker om ikke sant, krav, liksom hvor vanskelig det er å finne kriterier for rekruttering og for karriereopprykk og så videre. Det er ikke så mange institusjoner som har store grunnleggende debatter om dette i samfunnet i 2020. Hvordan gjør de det i Equinor? Hvordan gjør de det i Cognite? Altså, vi kunne trekke fram, hvordan gjør de det i sykehusene, som skal levere hver eneste dag på ikke sant, veldig kritisk, vanskelig, faglige prosesser og så videre? Altså, man har ikke en objektivisert, eksternalisert prosess på hva skal til for å komme gjennom nåle, hva skal til for å forbli innenfor nåle, altså, og det er ikke såpass grunnleggende, fordi det rokker jo institusjonenes autonomi, det rokker ved den enkelte faste vitenskapelige ansattes punktet rettighets- og autonomi, og det kan være at vi skal ha institusjoner som har en såpass individualisert autonomi, for den akademiske friheten er jo individualisert autonomi, men det har ganske mange omkostninger. Altså, den har negative konsekvenser, så vi må også skjønne. Og kanskje vi burde ta litt av den grunnleggende debatten også. For det handler om ikke sant, samfunnskontrakten. Ikke sant? Det handler om hvordan vi har den dialogen med resten av samfunnet. Fordi jeg tror ikke, som sagt, ikke Cognite og Equinor og Oslo Universitetssykehus har lange og årelange debatter om hvor mye skal vi vekte kriterier X, Y og Z med våre hverken entry-stillinger eller karriereløp? Jeg gir deg ordet til Hilde, og så kan også Marte få siste ordet i solen. Hilde? Nei, jeg er veldig, veldig enig i det Jon Arne sier der, og det er et veldig viktig poeng. Men det som er liksom litt av utfordringen er at på den ene siden så ønsker jo, altså, de faglige ønsker jo tydelige kriterier. Man ønsker å vite, sånn at det er lange løp, du ønsker å vite hva du går inn i, du ønsker å vite liksom, fra dag 1 hva du skal bli evaluert på. Og det gjør det jo krevende hvis man legger inn stadig vekk nye momenter. Men samtidig er det jo det som gjøres, og det gjøres jo med god grunn. I anfølgelig sånn at man skal krav til undervisning, pedagogisk kompetanse er jo også blitt en del av det som skal til nå, for å kvalifisere seg som førsteamanuensis professor og så videre. Så da gjelder det
Så det jeg tenker blir den viktigste rollen for, for universiteter og høyskoler da, at man legger til rette for den tiden igjen da, og kommer tilbake til det med tid. For det, hvis kriteriene endrer seg, det kommer stadig mer krav til forskeren gjennom både da, det pedagogiske og også relevans, ikke sant? Du skal, du skal svare på noen samfunnsspørsmål. Når du søker forskningsrådet, så skal jo du også svare på noen spørsmål med den søknaden. Så forskningen skal jo lede til at man svarer på noen spørsmål om policy relevant. Og det er viktige ting, men da er det viktig at man legger det, at institusjonene tar det inn i seg, og så legger man det inn i den tiden man har til rådighet. Og hvis det blir undervisningen, altså kvantifiseringen av undervisningen, som blir det som da blir det som må diskuteres, da. Hvor mye faktisk undervisning skal du gjøre i forhold til alt det andre som man legger inn. For du skal jo fortsatt forske. Det står jo ikke at man ikke skal forske like mye. I så tilfelle så må du ta ned et av de kravene for å få opp det andre, og det, det tror jeg er en litt annen debatt. Og der heller nok jeg i retning at det er jo forskning du skal, som er det primære. Det er det som er det primære i din vitenskapelige karriere. Så sånn sett så tenker jeg at jeg har veldig sans for det med at undervisning kan bidra til bedre forskning, men det er jo forskningen som på en måte er det som skal drive deg frem. Da vi må ha noe å måle den kvaliteten på. Men jeg tenker at, i hvert fall sånn rollen min, det er å ta på alvor det med hvordan man får den tiden igjen da, i forhold til å legge til rette på karriereløpet. Det er det som man må ta inn også. Jeg synes Røttingen sa noe veldig fornuftig, så mye fornuftig, men han sa også noe vi snakket om dialogen med samfunnet. Og det er jo en av de problemstillingene som vi er opptatt av. For det er klart, vi må diskutere hvordan man får til de gode karriereløpene, for vi skal ha de gode folkene. Vi skal både ha forskning, men vi skal også ha undervisning, men vi skal ha det av en grunn, og det handler jo om hva samfunnet trenger. Og da snakker jeg ikke om det i sånn snev og forstand at man skal bare komme ut med det, akkurat det vi trenger her og nå. Men noe av det vi også er opptatt av, det er jo nettopp det at den dialogen med samfunnet, kontakten med samfunnet, blir forsterket. Og vi har jo nå enda en melding på gang som handler om arbeidslivsrelevans, som nettopp handler om det. Og noe av det jeg lærte som var der var konsulent og jobbet en del med forskningsrådet som kunde, det var jo nettopp at de gode forskerne, de som publiserte mest, særlig innenfor liksom naturfaget, det var jo også de som i størst grad samarbeidet med næringslivet og aktører rundt liksom selve forskningssystemet. Og det er jo kanskje å legge til enda en forventning til de unge forskerne, på den ene siden, men som samtidig er å skape noen muligheter. Og i dag, og det er kanskje også nedsiden med den som er publiseringsfokuset, er jo at det er jo et hinder for at man kan bevege seg litt ut av akademia og komme tilbake. Og det er jo en bekymring, og som Sofie snakket om, dette med at vi skal ha en mangfoldig sektor, så handler det jo nettopp om at vi må ha rom for litt andre typer erfaring, og at det å ha kontakt med, om man kaller det praksisfeltet sitt, eller hva man bruker av begrep, er viktig at man også kan anerkjenne det. Så vår bestilling, sånn sett i sektoren, er jo kanskje enda mer kompleks enn det vi har snakket om så langt. Men vi trenger jo egentlig nettopp de effektene i samfunnet, om man skal bruke effektbegrepet da, men det er jo det vi egentlig er ute etter, og det er sånn vi må tenke hvordan vi kan altså det trimme systemet sånn at vi får det til, men at vi samtidig da bygger opp de som jobber i sektoren sånn at de blir i stand til å levere på alle de forventningene som vi har. Og så er det jo ikke sånn at hver enkelt forsker alltid skal levere på hver enkelt parameter hele tiden, men summen av sektoren må gjøre det. Takk skal du ha. Nå er vi ferdig med å slippe opp for tid her. Jeg lurer på om det er noen i salen som har kommentarer, så kan jeg i hvert fall få plass til en eller to, og Morten kan også få en sjanse hvis han vil. Men ingen spørsmål til panelet, for vi får ikke tid til det. Der er vi igjen. Ja.
Hvem er du? Susanne heter jeg. Okay. Jeg var oppdrett. Susanne heter jeg. Jeg jobber på Arbeidsavindram. Jeg har aktivt på Bay i 20 år. Sent inn i akademia, så jeg har jobbet med Statoil og Cognite og API og Ferner, og jeg er forsker på ledelse. Og jeg er ikke helt enig med meg at ikke de lurer på det i Cognite og Statoil, fordi jeg har vært ledelseskonsulent i mange år, og de bruker de mye tid på. Og noe av det som trenger på dette med karriereløp, og hvorvidt noe er verdifullt eller ikke, noe av det som, som kan være litt utfordrende, er at Statoil og Cognite og en del utenfor privat næringsliv vet når de har tjent penger. Ikke sant? Og det er noen gang veldig mye i forhold til verdi i form av penger. Mens innenfor forskningen og ja, høyere utdanning, så lurer man stadig vekk på, er det verdifullt, på hvilken måte, for det er du har samfunn, om du har penger, om du har alt dette i et sånt godt sammensurium. Så noe av det som går igjen er litt sånn, hva er verdifullt da? Og det er jo det som du er opptatt av, Morten, sånn som jeg har forstått det gjennom din bok blant annet. Det er å komme litt tilbake til sånn full scholarship, som er ikke bare penger, men litt mer mening og verdifull for samfunnet litt større enn som sånn, hvis jeg har forstått det riktig. Og da kommer vi litt igjen i forhold til hvordan insentivsystemet noen ganger ødelegger litt på hva som er verdifullt. Så ja, en liten digresjon. Jeg snakket med en person for ikke så lenge siden, som sa at han hadde nå lyst til å få et karriereløp, og måtte derfor publisere mer. Og så sa jeg, hva har du lyst til å finne ut av da? Jeg vet ikke helt det, men jeg må jo publisere. Jeg har tenkt på nivå og sånn og sånn. Og det er et skifte, ikke sant? Det er ikke hva du lurer på, det er ikke fenomendrevet på samme vis, fordi man får mye av den karrierefokuset da, som på en måte endrer på en del av systemet. Så det var liksom for å si, jeg er ikke helt enig i forhold til det med hva man bruker tid på, og hva er verdifullt. Jeg tror det er litt der vi må begynne å filosofere. Og det er jo det som boken din er så fint opp. Takk skal du ha. En til, da må du dessverre helt ut. Rett der, vi starter, så kan du se at du er der. Der, ja. Katrine Weistein Bjerde fra UNIT. Jeg synes det var det morsomt du, Jorunn, refererte til Alexander Jensenius. En annen kommentar som han har hatt, som jeg synes var spennende, det er at innenfor hans fagfelt, musikkteknologi, så har han ingen liten liste av tidsskrift som det er viktig at forskere publiserer. Han skal ha tak i folk av en bunke ulike fagfelt, og han har ingen ensamhet, men han klarer å ansette folk likevel. Så den der snarveien, at det er klart, har vi en snarvei, så er den så lett å ty til. Og jeg tenker at hvis vi, det hadde vært veldig spennende å se noen forskning på, ville vi funnet andre mennesker hvis vi hadde brukt andre kriterier? Ja, det tar lenger tid, men vi hadde kanskje hatt tid til å forske på det i hvert fall. Da skal vi ned til Martin. Jeg synes det har vært veldig gøy å høre på dere. Men når jeg har skrevet denne boka, og den muligheten jeg har her, så er det jo en fantastisk mulighet for å dele litt av disse erfaringene som har vært. Jeg er 30 år, jeg har holdt på aktivt i det internasjonale forskningssamfunnet. Jeg har publisert aktivt i 30 år. Og har nok publiseringene mine har gitt meg mange muligheter underveis. Og det har gjort at jeg også har kommet inn i mange av disse organisasjonene på toppnivå. Og i dag sitter jeg i styret i Academy Management, som styrer stort sett det som er av forskningskriterier i managementfagene, i hvert fall på organisasjon og ledelse. Og jeg sitter også i tidsskriftkomiteen. I denne organisasjonen, hvor vi bestemmer hvilke tidsskrift vi skal satse på hvilke måter, hvor vi skal få den ut til de forskjellige. Så vi satt her i vår i møter i denne tidsskriftskomiteen,
og diskuterte hvem vi ville ha som redaktører av de forskjellige, og hva som skulle legge vekt på her. Det var en tanke vi fikk på meg. Hvordan vi i denne organisasjonen hele tiden ville ha full kontroll på. Og vi kjøre en global standard på hva som er viktig forskning. Og når vi skulle da, fikk vi da ferdig skjemaer som skulle foreslå hvem er det som skulle bli redaktører i disse tidsskriftene, så var det hvor mange artikler vi har publisert senere og i de aktuelle tidsskriftene. Det var kriteriet på Gud skal kjøpe. Vel, det er mange ting som kommer inn. Jeg vil gi noen få småstem i slutten der, men det som fortsatt er i denne tidsskriftskomiteen og det vi holder på med, er helt bevisst hvordan få forskerne rundt omkring i verden å gjøre det de helst vil være med å høre på. Meet the editors and learn the tricks of the trade on publishing. Det er de mest populære temaene på de fleste konferanser. Learning the tricks of the trade, men veldig mindre grad meeting the challenges of the world og hva som virkelig betyr noe for oss. Jeg tror det du sier, dette med internalisering er ganske grunnleggende. Og det er det som boka vi går på. Hvordan bidra til å internalisere mange av disse verdiene. Jeg sier ikke at de ikke skal publisere, men det er også behov for rollemodeller. Og da i min situasjon så har det vært viktig da også å kunne stå fram som en som da har holdt på i mange år og vise at det er andre ting som betyr noe. Og derfor har jeg fulgt opp Dora anbefalingen og setter denne listen, denne markeringen på døren min, at jeg har signert San Francisco Declaration. Jeg har også satt opp på døren min, dette med responsible research, at dette er noe ganske grunnleggende. Og det å kunne ta opp ting, jeg har noen av mine tidligere doktorander her, og de vet jo også hvordan det har vært riktig for meg i alt det de har gjort, selv om det har vært snakk om å publisere, at de skal gjøre det som er viktig. De skal tenke fremover og gjøre ting som er viktig hele tiden. Så dette her med rollemodeller kommer inn. Og koblingen rollemodeller, og internalisering, da er vi inne på litt av kjernen i det, at forskning er ikke bare hva vi gjør, men hvem vi er. Det dreier seg om, ikke om vi klarer å gjøre ditt eller datt, men hva vi står for og klarer å bidra med, og hvordan vi tenker på ulike måter. Jeg synes det har vært veldig kjempeinteressant og kjempefint å få høre på dere i det som er der. Og veldig takknemlig for at dere har vilt å organisere dette møtet, som for meg er også en sånn mulighet til å kunne lufte noen av de tingene jeg har vært gjennom i en del år. Takk skal dere ha. Takk til Martin, og takk til panelet, og så overlater jeg ordet til din baby. Som moderator. Ja, der. Per, tusen takk for at du tok rollen som moderator, og tusen takk til hele panelet for at dere stilte. Det var spennende å høre på dere. Og Morten igjen, gratulerer med en ny bok. Du fikk en blomst. Jeg kan ikke ta på den, så jeg kan ikke overrekke den til deg. Men du må hente den selv. Og til panelet og til vår moderator, så har vi også en trykt utgave av boken. Dere har jo bare fått den i en elektronisk proof-variant. Men jeg kan heller ikke ta på den boken, så dere får bruke. Samt at det ligger da en liten, en ekstra oppmerksomhet, som en sånn på tampen av sommerfølelse. Tusen takk for at dere kom, og takk for deres tid. Takk for at dere kom også.